Nei, det er kattekryp. Utfordring 1. Lag en sang om badekåper om vinteren. God! Hva? Er det snø ute? Da er det jo badekåpetid! Nå har vinteren kommet, og det eneste jeg trenger er badekåpe. Stemmer. Hele verden har sovnet, men ikke jeg, og jeg lukter såpe. Deilig! Se på denne vei, den er snøbelagt og fin å se på. Jeg har badekåpe, den er god å gå i, ja, den er helt rå. Nå ser jeg ut som kongen når jeg går i dette paradiset. Jeg får litt vondt i lungen, men det går bra, se på dette gliset. Hei, kattekryp her! Du har nå sett ferdig min første utfordringsvideo, som var en musikkvideo. Den var veldig fort lagd, men dere fikk noen idé om hva dere kan spørre om. Alt fra musikkvideoer til bare fantasien setter grenser. Så dere kan spørre om alt, bortsett fra to ting: skadefolk, nakenhet. Men alt annet, bare sleng ut utfordringer. Vent i kommentarfeltet i meldingsboksen. Så jeg sier dette bare én gang: subscribe, eller abonner, som det heter på norsk. Og så sier vi bare ha det bra.